Vi har skrevet opp kinematikkligningene, bevegelseslinningene på vanlig måte, nummerert fra 1 til 5. Og her har vi forutsetningene med endimensjonal bevegelse. Det betyr at det er rett linje uten rotasjon. Vi har antatt konstant akselerasjon, og at vi starter i origo ved tiden t lik 0. Så det er de vanlige tre forutsetningene. Og det vi skal gjøre nå er å ta et eksempel hvor vi da bruker disse kinematikkligningene. Og nå har vi da et litt annet, en annen problemstilling. Vi har et skråplan. Det kan være for eksempel en sånn skinne som vi har på vår skole, og så har vi da en vogn som vi dytter til, slik at den går oppover litt, og så snur den, og så begynner den å rushe tilbake igjen. Og det står her at den snur etter 1,3 sekunder, og den er da 0,78 meter over startpunktet. Med det så mener jeg at det er 0,78 meter ifra origo og så oppover hit. Og jeg har skrevet at vi legger inn en S-akse, altså posisjonsakse, med positiv retning oppover. Det er da indikert ved den pila her. Og origo er selvfølgelig der vogna starter. Vogna starter i origo ved tiden t lik 0. Det er liksom en av forutsetningene. Og vi antar konstant akselerasjon. Og vår første oppgave er å finne akselerasjonen A. Bare for å ha nevnt det, når Galilei skulle prøve å gjøre forsøk med akselerasjon og tyngdens akselerasjon, så tynnet han ut, i anførselstegn, tyngdekraften ved også å lage sånne skråplan, og så trillet han kuler på disse skråplanene. Så dette ble altså gjort på begynnelsen av 1600-tallet da. Ok, vår oppgave er nå først å finne akselerasjon når vi antar at den er konstant. Så kan vi prøve på løsning på den. Og som vanlig må vi da skrive opp en del ting vi kjenner. Vi vet at den snur etter 1,3 sekunder. Det betyr at farten, at sluttfarten, den er rett og slett lik 0 meter per sekund. Det er det som ligger i den opplysningen. Og da vet vi at t er lik 1,3 sekunder. Og vi vet at s-posisjon er 0,78 meter. 0,78 meter på posisjon, tiden er 1,3 sekunder, og sluttfarten er 0 meter per sekund. Og vårt spørsmål, vår oppgave, er å finne akselerasjon A, så vi setter et spørsmålstegn på akselerasjon A. Og her ser vi at det er det som mangler er V0, og da er liksom taktikken å ha dette skjemaet da. Og da ser vi at det er den siste ligningen som gir oss svaret her sånn. Så vi skriver opp den siste ligningen. S er lik VT minus en halv av T-an. Slik. Og ja, da kan vi jo begynne å sette inn noe tall her. 0,78 i stedet for S-en. Og V, den er 0, så da får vi 0 ganger 1,3, det blir VT, minus en halv ganger den ukjente A-en, også ganger T, den er 1,3 opphøyd i andre. Så dette leddet her, det blir jo borte, fordi 0 ganger noe er lik 0. Og her lønner det seg nok da å gange med 2 kanskje, for å få bort den toren her. Så da får vi 2 ganger 0,78 er lik minus 1,3 andre ganger A. Og 1,3 andre, det blir 1,69 og så A. Og da kan vi finne A. Den blir da 2 ganger 0,78 dividert med minus 1,69. Og det bruker vi kalkulator på.
Og da blir det altså minus 0,92. Kunne kanskje ta med oss neste siffer her òg. Det er på grensen. 0,92, og så blir det da meter per sekund i andre. Så det er da akselerasjon. Og selvfølgelig er akselerasjon negativ, fordi vogna vil jo til slutt begynne å gå nedover igjen. Og neste spørsmål, det er hvor er vogna når det har gått 2,8 sekunder? Og vi løser da den. Da setter vi opp at nå vet vi T, den er 2,8 sekunder. Og vi kjenner jo A nå. Den er jo minus 0,923 meter per sekund i annen. Men vi kjenner vel egentlig ikke en tredje ting her. Og da må vi faktisk regne litt sånn på kladd for å finne noe mer om bevegelsen. Vi kjenner akselerasjon, den har vi funnet. Men vi har ikke funnet startfarten, og det er vel det som vi kanskje først må ta litt grann på kladd. Så da kan vi se på den første problemstillingen for å finne startfarten. Så la oss si da at vi nå studerer dette her, at vogna går oppover og så snur. Starter med en eller annen fart, går oppover og snur. Og da kjenner vi altså V, den er 0. Det er samme som i sted. Og vi kjenner T, den er 1,3 sekunder. Og vi kjenner S-en, den er 0,78 meter. Og så er spørsmålet, kan vi da finne V0? Så det er startfarten vi liksom må ha tak i her. Og her ser vi at det er A som liksom er det symbolet vi mangler. Så hvis vi nå stikker opp og ser på A, så er det den ligning 3. Så vi setter opp ligning 3 nå. S er lik V0 pluss V dele på 2 ganger med T. Og da får vi, hvis vi ganger med 2 nå, så får vi at 2S er lik V0T og pluss VT. Nå har jeg bare ganget T inn i den parentesen der. Og V, den var jo 0, så da forsvinner det leddet. Og vi kan finne at V0 er lik 2S over T. Og det blir 2 ganger 0,78 dele på 1,3. Og så finner vi da startfarten. Og den blir da 1,2 meter per sekund. Så her måtte vi faktisk finne en størrelse som det ikke var spurt etter først. Det gjør jo stykket litt vanskeligere. Men da vet vi heretter at startfarten er 1,2 meter i sekundet på alle disse spørsmålene. Og det vi skulle finne her da, hvor er vogna etter 2,8 sekunder, det betyr at det er S som er et spørsmålstegn. Og nå må vi da finne en ligning som forbinder disse fire med hverandre. Og da ser vi at det er V, symbolet V vi mangler, så vi bare ser på skjemaet vårt. Og V mangler, det er ligning nummer 2. Så vi skriver opp den. S er lik V0T pluss en halv av T annen. Sånn. Og V0, den var altså 1,2 ganger 2,8 for T, altså pluss en halv. Og A, den var minus 0,923, og så ganger med T, som var 2,8, opphøyd i andre. Og da er det jo bare å regne ut dette her da, med kalkulator. Og da får vi minus 0,26 meter. 26 centimeter til venstre for Origo.
eller under Origo. Altså 26 centimeter i den retningen her, 0,258 meter. Så det er svaret på hvor er vogna etter 2,8 sekunder. Ok. Ja, oppgave C. Når er vogna nederst på skråplanet? Da er det oppgitt at slutten på skråplanet er 1,1 meter under, eller til venstre for Origo da. Altså avstanden fra Origo hit, den er 1,1 meter. Så vi kan skrive 1,1 meter, altså fra nederst her og til Origo. Og vi skal da prøve å finne ut hva er klokkeslettet når denne vogna har kommet helt ned på skråplanet. Når er vogna nederst på skråplanet? Ok, vi prøver oss med løsning igjen. Nå vet vi mye mer enn vi gjorde i sted. Nå kjenner vi A, den kjenner vi hver gang, minus 0,923 meter per sekund i annen. Vi kjenner V0, den har vi regnet ut, det var den de ikke var spurt etter og som gjorde dette litt vanskelig. Og den var 1,2 meter i sekundet. Og nå vet vi S-en, den er ikke 1,1 fordi den er på den negative siden her, så må vi si at S-en er lik minus 1,1 nederst på skråplanet. Minus 1,1 meter. Og vi skal finne når, det betyr T er lik spørsmålstegn. Og da må vi ha en ligning som forbinder disse fire størrelsene med hverandre. Og det er antagelig ligning 2, vi mangler V her, ser vi. Så hvis vi ser på disse kinematikkformlene, så er det V som mangler, og det er ligning 2. Det er ligning 2 som forbinder disse med hverandre. Så vi skriver opp den. S er lik V0T pluss en halv AT i andre. Sånn. Og da setter vi inn tall da. Minus 1,1 for S-en, det var den. Og så var det V0, den var 1,2. T er ukjent. Og så får vi en halv ganger A, den var minus 0,923. Og T i andre. Dette er det smaker av annengradsligning. Ja, vi kan jo gange ut litt først her. Minus 1,1, bare skriver vi opp igjen. 1,2t, og så ganger vi da en halv ganger 0,923, og så har vi jo minus her da, når vi løser opp parentesen. Og da får vi 0,4615, og så t i annen. Og her har vi annengradsligning som vi må ordne. Det betyr at vi flytter dette annengradsleddet over til venstre side av likhetstegnet. Da får vi 0,4615 t i andre. Og her får vi minus 1,2 t når vi flytter over. Og så har vi den. Den er minus 1,1 er lik 0. Og så slår vi opp på kalkulator hva t blir for noe. Og da får vi t-lik minus 0,7 sekunder, og det er en uinteressant løsning, så det er denne som er svaret. Det tar 3,32 sekunder før vogna er helt nede. Så det dette står for, da, det er altså at ifra vi sender vogna oppover, og til den er helt nede, nederst på skråplanet, så tar det altså 3,32 sekunder. Og det vanlige da, det er selvfølgelig å spørre til hva er farten da, altså når den er nederst på skråplanet. Så vi kan skrive opp det også. Ja, da vet vi jo akselerasjon, den er minus 0,923, sånn som den har vært hele tiden her. V0 kjenner vi, startfarten,
Den var oppover, det er derfor det står pluss 1,2 meter i sekundet her. Og så vet vi at S-en er lik minus 1,1. Og det vi skal finne, det er sluttfarten V, lik et spørsmålstegn. Så det er disse fire størrelsene som vi nå skal forbinde, og da ser vi at vi mangler T. Det er den tidløse formelen da. Så vi kan skrive opp 2 av S er lik V-an, ta bort V0-an. Og vi skal finne sluttfarten V da, så ok, da kan vi jo sette inn tall. 2 ganger minus 0,923. Da satte jeg inn for A. Og S-en den var minus 1,1. Det kommer herfra. V skal vi finne. Og V0-en den var minus 1,1. Og den der blir jo da 1,21 eller noe sånt nå. Vi kan gange ut litt her, så det ser litt penere ut. Ja, når jeg ganger ut dette, så får jeg 2,0306, og den her blir minus 1,21. Så vi får alt i alt at V i andre er like 2,0306 pluss 1,21. Og det blir... Ja, og da får vi at V i andre er lik 3,24 cirka, og V blir da pluss minus roten av dette. Og da ender vi opp med at farten er pluss minus 1,8, og den er jo på vei nedover, så vi må velge den minusvarianten da. Så V er lik minus 1,8 meter per sekund. Så det er farten når vogna treffer nederst på skråplanet. Og siste spørsmålet, det er jo da å lage alle disse fart, posisjontid, farttid, akselerasjontid, diagrammene. Men før vi gjør det, så må vi jo da finne formlene her sånn. Så lag alle diagrammer er oppgaven. Og det første vi da må prøve å se på, det er hva er ST-formelen, formelen for posisjon. Og den husker vi, det er formel nummer 2, kinematikkligning 2, den var V0T pluss en halv av T i annen. Og V0, den har vi jo funnet, den var 1,2 T pluss en halv ganger A, som var minus 0,923. Og så t i annen. Og da får vi... Så når det gjelder posisjon, så får vi formelen S er lik minus 0,462 t annen pluss 1,2 t. Og dette gjenkjenner vi som en parabel som er sur, som har hul åpning nedover på grunn av den minusen der. Og da kunne vi sette inn mange verdier for t og tegne, men vi bruker autograf etterpå. Så det var posisjon. Og så har vi da farten, V av T, og der bruker vi denne V0 pluss AT, altså ligning 1. Og V0, den var 1,2, og så var det minus 0,923, og så T. Og det blir jo da en rett linje som går nedover på grunn av den minusen der. Og til slutt så har vi A av T, som jo er bare en konstant, minus 0,923. Og så kan vi da tegne disse tre funksjonene, og vi gjør det da med autograf. Ja, her har vi da fremstilt alle tre diagrammene. Her har vi posisjon-tid-diagram, og det er den vanlige parabelen som er sur. Og her har vi da fått VT-diagram, det er en rett linje som synker, og her har vi AT-diagrammet. Det som skjer når denne vogna, hvis den blir liggende rolig da, akkurat når den treffer helt nederst, så kunne vi kanskje føye på en sånn linje som går noe sånt nå her. Og her vil jo farten, hvis den står stille med en gang, gå rett opp sånn, og så ligge på null fart. Og her vil også akselerasjonen da bli liggende på null, så det går rett opp på denne måten. Og vi ser at toppen,
når den er lengst oppe i denne vogna, så er selvfølgelig farten lik null. Og vi ser at posisjonen her, den skjer på 2, litt over 5. Da passerer altså vogna på vei ned igjen. Passerer origo, eller utgangspunktet, på vei ned igjen. Og vi kan se her at det går 3,3 sekunder cirka, så vil vogna være helt nederst på skråplanet. Så egentlig så sier disse tre diagrammene sier nesten alt om bevegelsen. Og faktisk så sier ST-diagrammet alt for prinsipielt. Hvis vi har ST-diagram, så har vi også VT og AT-diagrammene. Så det er da et eksempel på bruk av disse kinematikkligningene våre. Og denne gangen hadde vi altså da et skråplan som vi har regnet på.